Hei sann! Nå skal vi gi dere en kort innføring I produktene våre som dreier seg om oppvarming for bolig og næring. Når det gjelder varme, så har man I utgangspunktet tre ulike former for varme. Man har konduksjon, konveksjon og strålevarme eller infravarme. Konduksjon ved berøring, det vil si når du stiller deg på badegulvet på morgenen, så har du varmeoverføring med konduksjon. Så har vi konveksjon, som I utgangspunktet da luftoppvarming, som vi kjenner til fra panelovner eller varmepumper. Den siste det strålevarme, eller da infravarme, som den eneste form for varme som transporteres uhindret gjennom luft. Produktene våre definerer vi som lukkede panelovner eller infrarøde varmepanel. De har den samme teknologien og avgir da strålevarme eller infravarme, I stedet for konveksjonsvarme, altså luftoppvarming. Så hva forskjellen? Jo, en vanlig panelovn, den trekker inn kald luft og avgir da varm luft på oversiden. Dette medfører at du får en luftgjennomstrømning som både skaper svevestøv, men ikke minst også gir deg varm og tørr luft I rommet. Et infrarødt varmepanel, eller en lukket panelovn, vil da varme opp gjenstandene I rommet, det vil si gulv, vegger, tak, møbler og så videre, som igjen avgir varme til lufta. Det medfører at du får en veldig lun og stabil varme, du får liten temperaturforskjell mellom gulv og tak, og det svært energieffektivt. Produktene våre avgir da infravarme. Og hvordan fungerer infravarme inne I en bolig eller inne I et næringslokale, en skole eller en barnehage eller hva det måtte være? Jo, den infrarøde varmen den stråler da ut I rommet og varmer opp de objektene som de treffer. Det vil være da gulv, vegger, tak, møbler og så videre, som igjen da avgir varme til lufta. Det medfører at du får en veldig lun og god varme, samtidig så blir den veldig stabil og du får en liten temperaturdifferanse mellom gulv og tak. Det mange fordeler med å bytte til infravarme. Og I Norge I dag det mange som sliter med astma, allergi og luftveisplager. De forverres ofte ved at man har panelovner som brenner og karboniserer støv, eller også da varmepumper som transporterer støv gjennom rommet. Ved å bruke infravarme så unngår man denne problematikken, da de lukkede og vil dermed ikke brenne og karbonisere støv på samme måten som tradisjonell oppvarming. Så rent privat så kan jeg si at for min del også, som astmatiker og allergiker, så har jeg fått et helt annet hverdag etter at jeg installerte infravarme gjennom hele boligen. Ved bruk av tradisjonelle oppvarmingsmetoder som panelovner og varmepumper, som da konveksjonsoppvarming og luftoppvarming, så det mange som vegrer seg for å lufte ut en gang eller to, fordi at man også da samtidig lufter ut varmen I rommet. Fordi infravarme varmer opp elementene I rommet, det vil si gulv, vegger, tak, møbler og så videre, så da luften sekundæroppvarmingen. Det vil si at varmen bokstavlig talt sitter I veggene, og man derfor mye mer rustet I forhold til varmetap ved utlufting. Så man kan følge Norges Astma-Allergiforbunds råd om å kunne lufte en gang eller to, uten at man da mister hele varmetemperaturen I rommet.